Akkurat nå står jeg på kybernetikklaben, og her er jeg sammen med Katja, som går andre året på elektroingeniøren. Vi vil vise frem et prosjekt som vi gjorde i første klasse i et fag som kalles Digitale systemer 2. Før jeg begynte på høyskolen, så studerte jeg egentlig helse- og sosialfag. Det var egentlig mest fordi at vennene mine valgte å gjøre det, så da begynte jeg også på det. Men så fant jeg ut etter hvert at det var jo egentlig ikke det jeg hadde lyst til å bli. Så da valgte jeg å gå påbygning for å kunne velge å vrake litt mer på utdanninger og sånt etterpå. Det er en robot han lagde av 3D-print og litt fiskesnører og 5 servoer. Det man gjør da, det er at man styrer robothanna med denne hansken. Så når du bøyer på noen fingre, så kommer robothanna til å gjøre akkurat det samme. Som man ser, så reagerer hanna på de bevegelsene man gjør med fingrene. Hver finger styrer en sånn servo, som da snur omtrent 180 grader, som da får fiskesnøret til å stramme seg i forskjellige retninger. Mange vil jo si at elektroingeniørstudiet er veldig mannsdominert, men det blir jo bare flere og flere av oss jenter her. Og jeg selv legger ikke merke til hvem som er gutt og hvem som er jente. Vi kommer veldig godt overens, alle sammen.